Noen kan være den som springer på 15 minutter første gangen, men så blir de ned på 9 minutter eller 7. Ja. 7 har kanskje å ta i, men... Ja, da... Og velkommen, kjære lytter og sjåer, til enda en episode av Gympodden, den joviale podd- og videokasten for deg som glad i trening, ernæring og den aktive livsstilen. I dag vi tilbake i trivelige Trøndelag. Vi sitter på Heimdal i lokalen til Strongbody. Og i dag skal vi snakke om nok et emne som jeg vil påstå omhandler oss alle ihop, i hvert fall vi som er relativt opptatt av trening, min kjære makker. Fredrik By. Fredrik By, eller hva? Ja, jeg kjenner meg veldig igjen i dagens tema. Gjør du det? Hva er dagens tema? Det er, vi stiller spørsmålet, hvorfor får ikke jeg framgang i treninga? Ja, opplever du mye framgang i treninga? Og forresten, har du vært på gym i det siste? Og det ble en svar skyldig. Du, det har jeg, vet du. I går hadde jeg jo min faste rutine på 3T Levanger, Tabata og spinning. Det er bra. And you? Jeg har ikke virret så mye på gym i det siste. Jeg har virret litt for mye på reis, men jeg har prøvd å godt, trimme litt, fått inn de skrittene jeg trenger. Og det har gått bra? Det har bokstavlig talt gått bra, ja. Og et lite tips, hvis du sliter med å få inn skrittene på kontoret, så kan du kjøpe deg sånn 3D-møll som... Dagens gjest har, ja. På kontoret sitt. Yes, han har da installert det i 3D-møll, en sånn... Ja, det er jo lett og enkel 3D-møll. Og så har han en hev- og senkpult som jeg sitter og kikker på nå. Ja. Det går jo nesten av seg selv. Et veldig radig verktøy. Men i forhold til framgang da, har du opplevd at du har stagnert, eller hatt rask framgang, eller hva som helst? Jeg har opplevd egentlig alt mulig. Veldig framgang, der jeg har blitt sterkere, relativt sterkere over kort tid. Jeg har opplevd, og når jeg spring, og når jeg var i forsvaret, så sprang jeg mye 3000 meter. Ja. Startet der på 12.40 og gikk ned da, og da var målet å komme under 12, komme under 11. Og prøve å komme så langt ned på 10-tallet som mulig. Men alt går jo på bekostning av, det ene går på bekostning av det andre. Så jeg ville jo ikke at løpsstyrken min skulle gå på bekostning av styrken jeg kunne produsere i gymmet. Men ja, stagnasjon har jeg også opplevd masse av. Det er jo kjedelig når du ikke klarer å løfte tyngre enn hva du kan i knebøy, eller markløft, eller benkpress for den del. Og det har jeg jo kjent masse på. Og det var også kanskje den grunnen til at jeg ble litt lei av tradisjonell styrketrening da. For 6 år siden, og så meg godt om. Og plutselig så oppdaget jeg CrossFit, og sirkeltrening og ulike varianter av det satt i system. Enn du? Ja, jeg har opplevd begge der jeg også. Både i forhold til styrketreninger, at man øker veldig kjapt i starten, og så stagnerer jeg litt. Det som ofte har stagnert til meg er skulderpress. Okay. Der har liksom blitt stopp en eller annen plassen, og så er det vanskelig å komme seg videre. Og det er noe jeg sliter med fortsatt også. Og da kjenner man litt på den demotiverende biten, at man føler man gjør noe feil, eller man blir litt kritisk til sitt eget opplegg. Men hva var det du gjorde da for å oppsøke en framgang når stagnasjon var et faktum? Nei, jeg måtte jo sjekke litt rundt da. Jeg husker jeg spurte jo andre folk, og de sa jo liksom, ta en pause fra skulderpress. Ja, bro science. Ja, bro science. I garderoben på 3T. Og kom du deg da videre? Jeg vet ikke, jeg husker egentlig ikke, men nå er jeg i hvert fall sterkere enn hva jeg var den gangen. Men det er jo ikke noe rart, fordi vi har jo begge to gått på et treningsopplegg. Yes, helt riktig. Laget av vår gjest. Ja. Og velkommen. Takk, takk. Gunnar Strand Jakobsen. Ja. Har du vært på gymmen siste? Ja. Hva har du gjort? Bortsett fra å gå på den tredjemølla vi snakket om i sted. Ja, tredjemølla går jeg mye på. Eneste som slo meg forleden av at skrittene mine er mye kortere der. Ok, så når du er helt på oss, vi har jo følt litt med, og det skjer jo 36 000 skritt og 27 000 skritt. Men det skal vi bare dele på to da, eller? Slå av litt til kjent folk? Ja, slå av litt. Jeg vet ikke hvor mye. Jeg håper ikke jeg er to, men litt lettere enn å gå ut, ja. Ja, men har, altså, skrittene blir litt kortere da. Ja.
Hvor mye, har, sagt det? Ja, hvor mye har det å si da, i forhold til den effekten skritt har? Jeg vet ikke, men det er jo veldig mye sunnere enn alternativet mitt som ville vært å sitte på den stolen. Ja, ja. Så jeg anbefaler at alle som har kontorarbeid, sånn med det under pulten, så hev og senk pult. Ja, jeg vurderer jo å skaffe meg en skikkelig kontor, samme oppsett som det her. Ja. Fordi, og du også som har en fast kontorplass. 100%. Spot on til meg, vet du. Ja. Men du blir kanskje litt den raringen da, som gjør det. Jeg blir kjemperar. Du har eget kontor, så du kan låse døra. Da blir jeg nødt til å låse døra. Når jeg hever den pulten, så går jeg bare og låser den døra, og så får jeg tusse eller fred. Men ja, dagens tema er jo framgang, Gunnar. Ja. Har du kjent på det at... Nei, jeg har bare framgang. Du har bare framgang, ja. Heldigvis. Ja, del med oss da, hvorfor er det sånn? Jeg har kjent på det, jo. Ja. På hvilken måte da? Nei, det er jo sånn kroppen er laget, at vi skulle ha ønsket. Mange begynner å trene og liksom har den utviklingen, ja. Så tenker vi oppover, at... Oppover, altså. Jeg har sett mange som har gått opp 20 kilo nå i markløft på en måned. Ja. Om et år da, så har jeg 200 kilo til, sånn jo. Ja, ikke sant. Men det er jo ikke sånn. Nei. Så ene av tingene er at det nærmer lenger unna... normal, eller potensial, eller lenger, hva skal jeg si, lenger unna utrent du kommer da. Ja. Det er vanskeligere å bli å få mer framgang. Ellers hadde jo folk kunne blitt uendelig sterk. Ja. Så det blir vanskeligere og vanskeligere til bedre du blir. Ja. Det er det ene. Og så er det at kroppen vender seg fort til stimulien du gir. Mm. Så da må man finne på noe nytt. Har du hatt skikkelig god framgang i noe du har trent, Fredrik? Ja, absolutt. Hva da? Benkpress har jeg hatt bra fremgang. Ja, men husker du at det gikk fra en måned til andre måned, så gikk det sånn 10 kilo opp? Nei, det husker ikke jeg. Det er så lenge siden i så fall. Ja. Men jeg husker det gikk ganske radig, ja. Mm. Det er også sånn roing i maskin. Jeg husker ikke I kabelpress? Ja. Eller kabelroing? Kabelroing, ja. Ja. Det er fukt og går det, husker jeg. Ja. Og da jeg husker han kommenterte, han som var PT på det gymmet jeg trenet før, sa han at jeg gikk unna liksom. Ok. Stersk, du. Ok, klapp inn. Tommel opp. Men det ser jo stopp til slutt. Så. Det gjør som regel det. Alt sier stopp da. La oss si når vi snakket før sendingen om militæret. Mm. Når jeg kom inn i militæret, så forbedrer jeg 3000 meter med 2,5 minutter på 6 uker. Det er jo kjempebra. Ja, men da var jeg utrent, sånn ja. Men hvor utrent var du når du startet? Ja, da var jeg sånn 15 minutter. Og så tok vi det til 13 eller noe sånt. Ja. Mm. Men bare på å være med i militæret og gjøre det vanligere. Ja, ja. Mens en som er topp 10 i verden da, på 3000, hvis det konkurreres i det på noe vis, ja. Så er det kanskje snakk om å, hvis den klarer å forbedre 1 sekund, så går den fra tredje til beste, ja. Kanskje, ikke sant? Ja. Og det er det eneste de jobber mot, det ene sekundet. Ja, eller hundredelen for den delen. Ja, det er kanskje det også. Mm-hmm. Sånn at folk kan vente seg til at framgangen blir saktere underveis, men utover det så er det mye det med variasjon, endre program, og kanskje trene mer etter hvert som du blir bedre og sånt. Da. Ja. Går det an å bli uendelig stersk i en øvelse? Altså at du øker nesten hele tiden? Nei. Nei, så det stopper en eller annen plassen? En eller annen plassen. Ja. Så hvis du ser for deg soling da. Mm. Hvis du hadde vært på stranda hele dagen, hele året, ja. Bodde i Kalifornien, så hadde du heller ikke blitt helt mørk. Nei. Det hadde blitt bare en viss mengde brun. Ja. Det er potensialet ditt. Ja. En annen kunne ha blitt brunner, eller mindre brun. Mm. Har andre potensialet. Så det, alle har en grense, tror jeg, på styrke også da. Mm. Ja, du ser noen trener hele livet, de kommer ikke forbi 150 i bank. Ja. Men, men er det begrenset av den genpakken du består av? Ja. Ja. Mm. Men så kan den gjøre det beste ut av din da. Til og med en som er vanskelig for å bli brun, kan bli brun. Ja. Hvis den er villig til å legge ned innsatsen og, med treninger. Og, men det kan være vanskeligere for noen. Ja. Mm. Og alle opplever, uansett hvor gode gener, så opplever de at det går saktere etter hvert. Ja. Og sånn er det med løping og kondisjonstreninger. Alt. Mm. Ja. Og cutting, hvis du skal ned i fettprosent og så videre. Ja. Ja. Men med fettprosenten så er det andre faktorer også, da, enn bare gener. Ok. Da har du, for eksempel så blir jo kroppen din lettere. Mm. Det er jo, hvis du slanker deg, så er det jo målet da. Mm. Og da trenger du mindre mat. Så hvis du bare fortsetter å spise det samme da, så vil du jo komme til et punkt der det ikke blir så mye framgang, for du har nådd at det har jevnet seg ut. Da, nå spiser du plutselig nok til å holde vekta på den nye vekta di. Ja. Nemlig. Så ofte må man gjøre endringer undervis da, for å få fortsatt framgang. Og med treninger, kanskje den mengden trening som tok deg opp et nivå, etter hvert bare blir vedlikeholdstrening for det nivået. Ja. Så må du trene mer. Mm. Ja, det er alltid en jobb bak det. Mm. Det er det. Bak framgangen, for å si det sånn. Ja.
Men i dag så skal vi jo snakke primært om hvorfor får man ikke framgang. Hvordan fallgruva det man eventuelt roter seg inn i, og hva det man eventuelt stopper opp på da, i forhold til styrketrening, løping, kondisjon, hva som helst. Kommer du på noen sånn umiddelbare fallgruva, Gunnar? Ja, det flere ting da. Lite søvn er en stor synder. Ja. Det hadde vi en egen episode om, som jeg synes er en av de beste vi har gjort, som jeg har vært med. Helt enig. Ja. Så anbefaler folk å søke opp din, og der snakker vi om restitusjon generelt også, faktisk. Søvn og restitusjon. Ja, så det er en stor greie at du ikke restituerer nok, og søvn er viktig. Eller så kan det være at du ikke spiser nok. Ja. Og du spiser feil også, kan det være. Mm. Hva betyr det å spise feil? Det kan være å få for lite protein, for eksempel. Ja. Som jeg bygger materialet til de musklerne som du skal trene opp. Og kanskje spise for lite energi, fett og karbohydrater, sånn at du har ikke energi til å gjøre god økt, og kroppen har ikke energi til å gjøre den prosessen som den skal. Ja. Nei. Dårlig treningsprogram. Det kan jo være. Det er en stor synder. Ja, eller å trene uten treningsprogram, kanskje. Ja, det er jo det er enda større synder. For at du kan ikke bare gjøre ting på måfå og håpe at det skal bli en olympisk prestasjon av det, for å si Nei. Det sånn. Nei. Trening, det må være spesifikt for det du vil bli bedre i. Ja. Der så hvis jeg kan ta en artig sammenligning, der mange spør meg hva er forskjellen på knebøy og benpress. Ja. Ja. Og hvis du tenker bare på bygg lår, da, så viser det seg at begge øvelsene er cirka like gode. Ja. Men for å bli sterk i knebøy, det er overførbart til benpress, men ikke andre veien. Hvordan ser du det? Ja, fordi du kan bli kjempesterk i benpress og ikke bli noe spesielt sterkere i knebøy, fordi den er så teknisk. Ah. Så veldig mye trening handler om å trene på det du exakt det du vil bli god i. Da. Ja. Det er viktig. Det er interessant. Ja. Så en som springer maraton, den blir ikke automatisk veldig god til å sykle og motsatt. Mm. Tror jeg nevnte en gang før, når Lance Armstrong var på topp i sykling, ja. Så prøvde han seg på New York Marathon og kom på typ 200-300 plass. Ja. Mm. Selv om han var en av de beste VH-opptak i verden. Ja. Mm. Og ikke trene hardt nok, det kan være. At kanskje programmet er bra, du spiser bra, du søver bra, men du bare fiskler på trening. Mm. Det kan være en til. Noen har motsatt at de trener for hardt, de bare har bare... Bare kviler for lite. Ja, og trener for hardt på trening også. Ja. Full gass hele tiden, aldri noe rolige sett eller rolige dager. Og... Mm. Så det har jeg merket mye coaching av idrettsutøvere. De er ofte der at de må bremses. Ja. Mm. Og så har du andre som må dyttes litt sånn. Ja. Men det er vanligste tingene, kanskje, dem jeg sa nå. Ja. Veldig bra. Vi har jo vært så heldige og fått inn masse spørsmål da. Vi stilte jo spørsmålene på vår Instagram Gumbonden om dagens tema. Om det er noen av lytterne våre, så er svarene som har spørsmål til Gunnar rundt det vi skal snakke om. Ja. Vi kan jo bare begynne fra toppen da. Ja. Ok, første spørsmål, Gunnar. Hvorfor går det saktere med vektnedgangen etter hvert, selv om man holder seg til kostholdsplanen man har fått utgitt? Det er et bra spørsmål. Ja. Det ene er at etter hvert som du blir lettere, så bruker du mindre energi per dag på å gjøre de samme tingene som nå. Mm. Det blir lettere for deg å trene og gå og alt, så du trenger mindre. Og den mengden du har laget i underskudd først, da, det blir ikke så stort underskudd etter hvert. Mm. Og blir du lett nok, da er du ikke underskudd. Det er det ene. Mm. Det andre er at kroppen merker at du driver og mister vekt. Ja. Og så er en redd for at du skal fortsette med det og sulte ihjel. Ja, for det, ja. Sånn at den gjør også litt små tiltak som bremser vektnedgangen din. Mm. Det kan være å gjøre deg litt mer slapp, det kan være å spare inn på hvileforbrenninger litt. Ja. Folk som er underskudd kjenner at de fryser etter. Mm. Man mister, jenter kan miste menstruasjon, det er sånne prosesser som kroppen sparer inn på. Ja. Dermed bruker du mindre, og da går du ikke ned så fort. Når er den bremsen der slår inn, da? Vet du den det? Den slår inn veldig fort hos noen, fra dag 1 hos noen, og andre har ikke så stor brems. Nei. Men det er bare en brems, da. Bra ord at du sa det. Vi kaller det sparebluss noen gang, og noen tror at det betyr at det stopper helt opp. Ja. Det gjør du jo ikke, så lenge du klarer å være i aktivitet. Mm. Men alt blir tyngre, da. Ja. Du har mindre lyst til å være aktivitet. Ja, ikke sant? Så det går på motivasjon, løs også. Ja, og energi, følelsen av energi. Ja. Mm. Så det er de to tingene. Ja, skjer det noe i høve da? Altså... Ja, det blir jo sulten, mer sulten, mer appetitt, tenker mer på mat, mange sånne ting også. Men hun sa jo at hun holdt seg over planen da, så hun har på en måte klart å overvinne din biten av det. Mm. Men de fysiske prosessene er de som jeg sa da. Ja, jeg kjenner meg litt igjen i det spørsmålet der, for det er et spørsmål jeg har stilt Gunnar også, når jeg hadde en plan siste gang, der jeg skulle gå ned i 50%, og etter 8 uker
så sa det helt stopp. Ja. Midjemålet stoppet opp, jeg hadde gått ned 1 centimeter hver eneste uke, og så bare sa det brå stopp. Mm. Og det var uke 9? 8-9. Ja. Mm. En uke 10, hva som skjedde da? Nei, jeg måtte jo spørre Gunnar da, så sa han at ja, det ser ut som du beveger deg for lite. Mm. Ok. Så det nivået du har kommet da, sånn jo. Ja, frem til da, så hadde det jo vært bra. Mm. Kneppet du opp aktiviteten da? Jeg gjorde det. Og da ble det nye centimeter på blokka. Ha. Så det litt artig. Så da slo vel min brems inn, og, eller min kroppens brems. Ja, eller at vekta hadde gått ned såpass mye at vi var ikke så stort underskudd lenger. Nei. Nei, sant. Mm. Så da måtte jeg gjøre en ekstra innsats for å... Ja. For å lage et nytt underskudd, eller? Ja. Mm. Mm. Ok, interessant. Veldig bra. Mm. Vi har et spørsmål til fra Ingvild. Hun lurer på, noen trener ikke, men løper 3 kilometer på 11 minutter. Andre trener mye og målrettet, og løper 15 minutter. Mm. Ja. Hvorfor er det så løs? Da er vi tilbake på det med anlegg og gener også, som vi snakket om i starten. Mm. Det er det ene, og så er det det at noen kan ha trent mye før, og ha en slags grunnform som sitter igjen. Ja. Ofte det du har gjort i barndom og ungdom, det henger i hele livet egentlig. Ja. Ja. Så hvis noen har trent mye kondisjon og vært god til å springe på et eller annet tidspunkt, så, og sammen hvis jeg og du, Lasse, slutter å trene vekta nå, ja. 10-15 år, ja. Så kommer vi tilbake, og så kan vi kjapt markere oss på gymmet igjen. Ja, ok. Så det er to effekter, men det er veldig mye genetisk. Ja, godt løpsteg og alt sånne ting, eller? Ja. Teknikk også. Mm. Men noen er mer bygd for din løpinga fra naturens side, og da vil de gjøre det bedre der. Ja. Mens andre må jobbe mer målrettet for å... Ja. Og sånn er det jo med alt. Ja, noen lært språk fort på skolen, noen lært matte lettere. Vi er forskjellige. Mm. Veldig bra. Men alle kan bli god. Det er viktig. Mm. Ja. Det er noe som heter hard gainers i styrkeverden, og de kaller dem for non-responders noen gang. Mm. Men det finnes ikke non-responders. Alle responderer på trening. Mm. Bare at det går langsommere hos noen, men alle kan komme på bra nivå. Det er viktig. Og det er vitenskapelig bevist også. Ja. Ja. Og alle kan ikke bli best, selvfølgelig. Noen har så stort forsprang at du kan ikke bli like god som dem, men du kan bli god. Ja. Og selv om man begynner å trene da, og føler at man igjen responder, så viser det seg veldig ofte at det er bare, du må ha en annen treningsform enn den du har valgt. Wow. På styrketrening så kanskje lave reps funker ikke så godt for deg. Du burde ha trent med litt høye reps, flere set, færre set. Mm. Noen er laget for å trene, pushe veldig hardt i hvert set, andre må holde igjen litt mer. Ja. Og så er det også det at det er veldig vanskelig å si før du har begynt å trene, hvordan potensialet ditt er. Noen kan være den som springer på 15 minutter første gangen, men så blir de ned på 9 minutter eller 7. Ja. 7 var kanskje å ta i, men... Ja, da! Men løping er ikke min gren, som du hører. Nei. Men de kan starte med en ganske dårlig utgangspunkt og bli fryktelig god. Ja. Så er det andre igjen som startet på 11, men de kom seg aldri under 10. Nei. Og sånn er de styrke jo. Ja. Så jeg husker fra den tiden jeg drev med treningssenter og liksom trente opp folk, så hadde noen du bare tenkt, her skal det bli... Det skal bli litt av en kraftkar. Ja. Og så ble det ikke det med han. Nei. Mens en annen som så ut som ikke var noe potensial i det tatt, kunne bli det. Ikke sant. Når man først trener riktig da. Mm. Hvordan vet man at man trener riktig da? Du må prøve mange forskjellige ting og se hva som skjer da. Og være villig til å prøve nye ting tror jeg er viktig. Men det har i hvert fall vært min erfaring at ikke bare låst etter et system og aldri prøve noe annet. Mm. Men mindre det systemet var blink da, at du føler at framgangen er god. Ja. Men det er også en leveregel i trening som sier at alt virker en stund. Og ingenting virker evig. Nei. Så du må ofte prøve noe annet treningsprogram og annet måte å legge det opp på undervis. Mm, litt som Lasse gjorde da, i forbindelse med CrossFit. Ja, men det er ofte her da. Men CrossFit-en din er jo innebygd variasjon. Ja. Så der får du det automatisk. Mm. Men i styrke så er det veldig mange som liksom har sitt opplegg. De går på trening, de har programmet sitt. De endrer ikke vekta engang. Nei. Og da selvfølgelig da skjer det ikke noe i lengden. Nei. Så har vi et spørsmål om proteinsyntesen her fra Thor Johan, og han lurer på hvor mye det har å si i dag i forhold til hvorfor han ikke får framgang i treningen. Så proteinsyntesen er jo på en måte det som skaper framgangen, kan du si. Ja. Mm-hmm. Og du trigger den, setter den i gang med å trene, da øker proteinsyntesen etterpå. Ja. Så den har jo alt å si i sånn sett. Men for at den skal gjøre jobben sin, så må du også spise nok protein, da, som er på en måte byggematerialet til den prosessen. Så han selv trenger ikke tenke på proteinsyntesen, han kan tenke på treninger og kostholdet. Ja. Så tar kroppen altså av prosessen. Riktig. Mm. Så kan grunnen til stagnasjon i trening være at du ikke spiser nok protein, eller får i deg nok protein via kosten? Absolutt. Ja. Stor grunn.
Ja. Mm. Så hvis du ansetter snekkere da, til å bygge huset ditt, ja, så gir de ikke materiale å bygge av. Da får ikke de gjort jobben, selv om de står der ivrig på jobb. Ja. Ikke sant. Mm. Og det er sånn at kroppen din må ha protein, har ikke noe annet å bygge muskler av. Nei. Og det hjelper heller ikke da om du gir dem, kaller en dobbelt så mye material neste dag. Nei. De får ikke jobbe dobbelt så fort for det. De jobber nå i sitt tempo. Nei, jeg vet ikke hvordan snekkere du bruker. Men så på en måte kroppen, de må ha materialet der og da når de skal bygge. Ja, veldig beskrivende, så veldig fint svar, Gunnar. Mm. Mm. Det er som trener markløft, og hun spør om følgende. Hun tar 50 kilo i mark, 3 ganger 8. Bør hun fortsette samme tralten, eller ender på noe for å bli sterkere? Mhm. Ja, det er et bra spørsmål, da, for da får vi komme inn på en av tingene som folk gjør mest feil, ja, og det er at de ikke endrer vekta. For når du har trent da, med 3 ganger 8 på 50, ja, så er det en slags stimuli, og så blir kroppen responderer med å bli litt sterkere. Ja. Og da må du øke stimulien, eller trene med mer vekt, sånn at den igjen får seg en push til å bli enda sterkere. Mm. Hvis du ikke, ja, gjør det, hvis du bare fortsetter å trene med 50, så ferdig opp, og så detter du ned igjen. Da blir du ikke sterkere over tid. Det er jo helt rett. Og vi vet ikke om hun jenta her veier 50 kilo. Jeg kan kjenne meg så godt igjen, fordi jeg veier 120 kilo, og i, ja, må nesten si, i litt for lang tid, les flere år, så la jeg bare 120 på maks på benkpress, ja, og trent med det. Og ja, isolert sett så er det tungt, og jeg følte jeg trent, men jeg kom aldri videre og opp og nikket på 130 eller 40 eller 150, nettopp fordi at jeg ikke, ja, utfordret meg selv. Eller. Ja, det gjør ikke det. Du bare vedlikeholdt. Ja, egentlig. Kun, ja, vedlikeholdt. Mm. Så det der er viktig, og det kalles for progressiv overbelastning. Ja. Det at du øker vanskelighetsgraden undervis. Mm. Så, og til slutt da, så vil du ikke klare å legge på mer vekt lenger. Mm. For du har blitt for sterk til at 3 set er nok. Ja. Da må du kanskje opp med et 4. set. Ja. Wow. Så jeg varierte jo litt da. Hvis jeg var på ferietur eller noe og ikke fikk trent regelmessig, så gikk jeg kanskje ned sånn at 110 var tungt. Men så opp til 120, fordi kanskje muscle memory, og når jeg kom litt i sig igjen, så var jeg opp og nikket der jeg var. Mm. Kanskje hvis jeg, hva vet jeg, hadde en hvit måned, eller sov nok, eller spist nok, så var jeg opp og nikket på 125. Å, ja. Mm. Men så datt tilbake til det samme gamle, fordi at jeg ikke... Jeg kjenner meg igjen godt. Det er sånn komfortzone-løfting. Ja, ja, ja. Jeg også har også noe som vekter som vekta mi på noen øvelser på gymmet. Ja. Og der færer jeg ikke forbi. Jeg har holdt på der årevis. Ja. Trener med sønnen min, og han har ingen sperre. Han bare raser forbi. Ja. For han har ikke den komfort-mentaliteten. Og så tar han litt hensyn til... Nei. Er det en liten huskeregel å ta med seg der da? Når man ser at man klarer 3 ganger 8? Ja, når hun klarer, med en gang hun klarer 3 ganger 8, ja, øk vekta. Ja. La oss si, hvis det er 3 ganger 8 som er i programmet da, ja, så klarer du 3 ganger 8 på 50. Ja. Neste gang prøver du 52,5. Men, og så klarer du da kanskje bare 3 sekser da. Ja. Ja. Og så prøver du 3 sjuer da, eller 1 sjuer og 2 sekser. Du jobber, ja, opp til 3 ganger 8 på 52,5. Men hvis det ikke går, hva er trikset da? Gå ned til 4 reps? Nei, når det ikke går ned... Nei, sorry. Ja. Ja, men hvis det ikke går, er da trikset å gå ned til 4 set i stedet for 3 set? Ja. Og ha fortsatt samme antall repetisjoner? Det kan være et triks, men det kan gjøre at du da bør ha et nytt program totalt sett. Da. Mm. For markløften vil jo ikke være et resultat bare av din markløftrening. Ja. Så jeg, men hun er nybegynner sikkert, eller det hører jeg da, på 3 ganger 3,8 på 50. Ja. Eller, det er ikke helt nybegynner, men du er fortsatt ikke avansert da. Ja. Så da vil jeg klare å ha det som heter linjær progresjon, heter det, når du kan drive og legge på hele tiden. Mm. Ja. Men på ditt nivå da, med 120 i beng, så kan du ikke forvinte. Så da er det mer å kanskje gjøre en omrokering av hele programmet. Ja. Ja. Mm. Men det kan være en løsning, det som du sa, legg på et ekstra sett. Men da må jeg sikre på at jeg stoppet først. Ikke sant. Det er jo ikke noe, for nå har jeg ikke prøvd noe enda. Kanskje. Godt poeng igjen. Men ja, oppsummert, hvis du klarer 8 reps på 3 set, så kan du begynne å øke 2,5 kilo. Ja. Frem til du klarer 8 reps på 3 set igjen. Veldig fin måte å gjøre det også. Mm. Mm. Ok, og så har vi et spørsmål fra Mylin. Og hun spør, ved medisinbruk som sinker metabolisme, hvordan skal man gå ned i fettprosent? Kan en løsning være ekstremt underskudd? Ja, ekstremt ordet, det liker jeg ikke, eller trenger ikke å være svaret det, men så for hun som har forbrenninger i sinka medisin, så vil jo det ligne på en annen som kan ha en langsommere forbrenning generelt. Mm. Så hun må bare gjøre mer.
Enten lage et større underskudd på en eller annen måte da. Ja. Men det litt feil å si et større underskudd, for at underskuddet blir ikke større, men det litt sånn semantisk da, men det skal mer til, mer større kutt i maten, eller mer aktivitet til for henne, for at det skal bli et underskudd. Ja. Hva er lettest, synes du? Større aktivitet eller kutt i maten? Jeg tror kutt i maten funker til et visst punkt, men så vil du komme på et punkt der det blir vanskelig å få i seg nok protein, nok fiber, ja. Nok vitaminer, mineraler, hvis du kutter mer. Ja, så da er det egentlige svaret økt bevegelse, sånn som du sa til Fredrik. Ja, på et punkt da, men da må du først ha gjort det. Du må gjøre det kuttet først i maten. Ja. Så jeg vil si at maten er på en måte viktigst. Det er jo det som er dagens tema, stagnasjon og framgang. Så når du på en måte har kuttet ned etter, jeg vil ikke si noe grenser, men du må ha igjen, etter at du har fått de proteinene ditt, så må du fortsatt ha igjen kalorier å ta av til at du får også et minimum av fett, fiber. Og da vil jeg bare, fra da av, så vil jeg ikke kutte mer i maten, da vil jeg bare øke aktiviteten. Ja. Mm. I forhold til ordet metabolisme, kan du liksom forklare hva det er for noe? Ja, så metabolismen er energiomsetning i kroppen. Mm-hmm. Vi kaller jo ofte bare, vi bruker ofte ordet forbrenning og litt sånn om en andre med metabolisme da. Ja. Og apropos forbrenning, så har vi jo en egen episode om det også med Gunnar, som jeg anbefaler at dere går inn og hører på. Den også var jo veldig fornøyd med god episode, synes vi. Veldig god episode. Ja. Jeg har lyst til å supple inn medisinspørsmålet med at det er også veldig få medisiner som faktisk sinker metabolismen. Så de fleste av dem gjør at du enten får høyere appetitt, eller mindre tilbøyelig til begge deg. Ok. Så det er ikke metabolismen i seg selv, det er appetitten? Veldig få medisiner som påvirker metabolismen i seg selv. Ja. Noen bestrider at det finnes noen i hele tatt. Ok. Men det gjør det sikkert, men de fleste av dem da, som du legger på av, det er at appetitten går opp. Eller at du blir slapp. Ja. Sånn beta-blokker for eksempel, som gjør at hjertet ikke vil opp og pumpe like fort. Nemlig. Og du blir litt slapp. Mm. Kjempebra. Mm. Og så har vi også her som har kaloriunderskudd. Hun trener 4-5 økte i vekka. Hun søv 8 timer pluss hver natt. Men hun opplever ingen nedgang i centimeter og kilo. Hva er det som mangler i hennes verden? Ja, og det, for hun er ikke kaloriunderskudd, det er det som er greia. Hun tror hun er kaloriunderskudd. Okay. Men kaloriunderskudd, definisjonen er jo at du går ned i vekt. Underskudd, da bruker du mer enn du spiser, ja. Da går du ned i vekt. Det kan bli kamuflert på kort sikt av vann i kroppen, at du ikke har vært på do, mensen og de tingene der. Eller hvis man er uttrent og legger på seg muskelmasse. Ja, men det vil ikke, i underskudd skje like fort som... Teoretisk så kan det gå da, fordi 1 kilo muskelmasse har færre kalorier enn 1 kilo fett. Ja. Men det er nesten bare teoretisk. Men det er ikke bare i kilo hun refererer, men også i centimeter? Ja, så hun er jo ikke underskudd. Det er det som er. Men hun tror hun er underskudd for hun har brukt en eller annen formel, eller en app eller noe sånt som sier hvor mye kalorier hun skal spise. Ok. Og så spiser hun det, men det er ikke et underskudd for hun. Da tar jeg utgangspunkt i at hun har testet det her over et par uker nå. Ja. Hvis det er basert på 2 dager, eller at det er den uka at perioden henne slår inn snart eller noe sånt, som gjør at hun har mer vann i kroppen, eller ikke har vært på do for å vite seg og sånt. Men hvis det her har vært over 2-3 uker, så kan vi si 100% sikkert at nei, du er ikke underskudd. For da ville det ha gått ned i vekt. Ja, for det er matematikk. Det er matematikk, akkurat det. Ja. På en måte, ja, underskudd er jo det mengden mat du må spise, og bevegelsen du må ha. Det er differensen da, mellom det du spiser og det du bruker. Mm. Så hvis du ikke går ned i vekt, så har kroppen din gitt deg svaret, da er du ikke underskudd. Så da må du justere enten aktiviteten eller maten. Det var det som skjedde der da, etter 8 uker på... Ja. Din diet, Fredrik. Mm. Da var det ikke et underskudd lenger. Nei. Ja, det er jo brutalt ærlig da, å gå på det underskuddet. Ja. Fordi hvis du holder deg til en plan som er satt opp av fagfolk... Ja, hvis du hadde satt opp med deg her da, så hadde vi justert det for henne. Ja. Så det er derfor vi også har oppfølging på... Det er derfor du ikke bare skal ta en plan, og så tror du at nå har du fasiten. Ikke sant. Du må være villig til å se hvordan responderer kroppen på den, for det er den som gir deg fasiten. Ja, for selv om ting funker kjempebra på en plan som jeg går på, og Fredrik, oi, shit hvor ting skjer med deg, så kan ikke du bare hoppe på min plan. Nei. Nei. Nei, og selv om jeg som fagperson hadde satt opp den planen for hun da, og så hadde jeg estimert at, eller brukt noen formler og, som tar hensyn til både høyde og kroppsstørrelse og vekt og alder og aktivitetsnivået som hun oppgir og sånt, beregnet en kalorimengde, testet hun på det i 2 uker, og så sier kroppen, her skjedde ikke noe, da må jeg bare erkjenne at formelen min slo feil på henne. Mm. Vi må omjustere. Ikke sant. Og
Og så er det også en fallgrube som noen går i, at de er i underskudd 6 dager i uka. Ja. Men den 7. dagen så spiser de opp igjen. Ok. Ikke sant. Det er mange som gjør, med sånn spisekvill, eller spisedag, eller litt eller annet, som ja. Tar av. Det trenger ikke å ta av så mye heller, fordi hvis du ligger 500 kalorier i underskudd da, per dag, 3000 på 6 dager, ja. Spis 3000 ekstra i 7. Det er ikke vanskelig. Nei, det er jo... Og da har du på en måte, totalt sett da, så er du ikke underskudd en uka. Og da flytter ikke vekta seg da heller. Nei. Det gjør ikke, så du kan være flink som bare det 6 dager vekka. Hold deg til plan. Både aktivitetsnivå i forhold til hva du skal ha inn i kalorimessig. Men hvis du skjeier ut, og skjeier litt for hardt ut den 7. dagen, lett å si en søndag, så... Ja, da nuller du ut den, da legger du på igjen den dagen da. Å, kjære meg. Men man har jo rom for å skje ut med moderasjon. Ja. Men i den perioden du skal ned i vekt, så må man være, bruke moderasjon, som sagt, på den 7. dagen da. Det her er ofte tilbakemeldingen. Du får det din coaching hver dag? Nei, ikke vi, for vi styrer, hjelper dem med det her. Ja. Men i spørsmålet min på hva heter det? Story på Instagram. Da ser jeg veldig mange som sier at jeg er underskudd, for de har en app sagt, eller klokka sier at de er underskudd. Ja. Og klokka benytter seg jo en del gjennomsnittsmålinger, som stemmer for, men den kan være så mye som 50% off. Feil. Ja, på estimatet sitt, på hvor du skal ha. Ja. Hvor tidlig kan man kjapt måle at man ligger et underskudd etter en uke? Lettere for oss gutter da, som har mindre hormonsvinginger. Ja. Vi kan se det etter en uke som regel ganske klart. Men jentene som har den 4-ukers syklusen, som gjør at vektet endrer seg ganske mye undervis, så kan det hende at du må i hvert fall måle en par uker før du kan si noe sikkert. Okay. Rett spørsmål fra Maren. Hun lurer på om det er noe maks antall set man kan gjøre i løpet av en uke. Og det er også veldig bra spørsmål. Fordi når vi snakket litt om det i sted, at når man på en måte ikke klarer å øke vekt lenger, så må man kanskje gjøre mer sett for å stimulere kroppen mer. Og 10-20 sett per muskelgruppe per uke er liksom gullstandarden. Okay. De som er helt nye klarer seg med litt mindre. Men så er spørsmålet, kan du ta mer enn det? Og nå har det kommet en del nye forskning, og jeg har alltid sagt at jeg mener du kan ta hvertfall opp til 30, kanskje mer, på en muskelgruppe i uka da. Men noen ganger så må du da være villig til å tone ned noe av de andre treningene dine for å få rom til å gjøre det. Så hvis du bestemmer deg for at nå skal jeg bli veldig sterk i benkpress, så kanskje vi legger opp et program der du tar 30 set i uka til sammen på bryst. Men da må vi offre noe. Du kan jo ikke trene like hardt på rygg i den perioden, kanskje. Nei. Så at totalbelastningen ikke blir for høy. Du kan ikke ta 30 set på alt. Det er helt åpenbart. Det er det ene. Og så skal du heller ikke ta for mange set på en og samme muskelgruppe på en treningsdag. Hva er maksen det? 8-10. Oh. Men det er ikke en maks som gjør at du ikke har glede i hele tatt av å gjøre flere. Nei. Men gleden, ekstra effekten du får av hvert sett utover det er ganske liten. Ja. Men belastningen på restitusjonsevnen din er stor. Fortsatt. Så du er bedre kjent med å ta, hvis du skal ta 20 sett i uka da, på bryst, så er du mye bedre kjent med å dele det på 2 økter enn å ta alt på en gang. Ja. Ok. Det er på en måte... Kan jeg spørre om får man enda bedre effekt hvis man deler opp på 3? Ja, hvis du antagelig så gjør man kanskje det. Og spesielt hvis du tar mer enn 20 igjen da. Hvis du tar 30 så må du nesten dele opp i 3. Ja. Men det har vært spekulert i det norske styrkeløftlandslaget. De tok og delte opp i 6 at de gjorde benkpress hver dag. Oi. Og de påstod selv at de hadde veldig gode resultat med det. Ja. De nekter jo, de vil jo ikke dele de hemmelighetene her med alle, så de har ikke publisert forskningen på det, men det funket veldig. Det var bedre for dem å trene benk 6 gang enn 3 gang. Men det var samme mengden totalt. Da trener de bare 1 set da? Nei, det vet ikke jeg hvor mange set. Det var sikkert mye mer enn det, men de tok de mengden de vanligvis hadde på 3, og så delte de det over 6. Ok. Men det var for ren styrke da. Men jeg har jo trent veldig mye forskjellig opp igjennom, og det ene jeg gjorde i 1 år var at jeg trent en muskelgrupp hver dag 6 dager i vekka. Så mandag var brøst, tirsdag var bein, skuldre på onsdag, og så videre, og så videre. Det er jo ganske vanlig som kroppsbygdelsplitt. Ja, det er ganske vanlig. Men så, herre tok jo nesten helt knekken på all motivasjon, og jeg synes at herre var kjedelig, og du har jo dine favorittmuskelgrupper å trene, og det var jo drit når den bare kom en gang i vekka.
Men så gikk jeg over til en tre, eller en, jeg trent hel kropp, tre ganger i uka. Dobbelt så mye kviledager. Men samtidig så fikk jeg trent bryst tre dager i vekka, bein tre dager i vekka, biceps og triceps tre dager i vekka. Hva føler du best av dem to, basert på det du sier nå? Du kan trene hele kropp fem dager i uka også. Ja. Og jeg synes det mye bedre enn å ha sånn, jeg synes den der kroppsdelsplitten, hvis jeg skal kalle det, ja, den minst optimal. Ja. En av tingene som gjør det også, det at etter en sånn økt, så har du økt proteinsyntese i opp til maks 72 timer etterpå. Så det betyr at de neste fire dagene, så har du ikke så stor effekt av den økta lenger. Så etter en treningsøkt, så har du økt proteinsyntese, altså økt muskelvekst, i opp til 72 timer. Ja. Men hvis du da venter i 7 dager, da, som er mye mer, 72 dager er jo, 72 timer er jo 3 dager, ja, så venter i 7, så har du på en måte begynt å gå ned igjen litt. Ok, så sånn sett så er optimal splitt 2-3 ganger i uka. 2-3 ganger i vekka, basert på den proteinsyntesen. Ja. Ja. Og så vet vi ikke om det skulle ha vært lurt å gjøre det enda oftere, for det er en sånn avhengig på det. Så det blir for lite på hver økt, og så kanskje det er ikke nok til å lage nok stimuli i den økta. Ja. Så det er vanskelig å si, men 2-3, det vet vi helt bombesikkert, det er bra. Men så spørs det jo helt, da, sånn som den splitten jeg hadde, så husker jeg at jeg dro på veldig bra på mandag, trenet litt lettere på onsdag, og klinket til på lørdag. Så sånn sett så ble det jo på en måte bare en sånn gjennomkjøring, å kalle det en ikke aktiv kviledag, var litt tøffere enn som så. Det er mange som har trent sånn med stor suksess. Ja. Så utfordringen med dem er at økningen blir veldig lang, da. Og derfor er det ofte at mange splitter det heller opp i 4 eller 5, men enten hel kropp eller en 2-splitt for eksempel, eller en 3-splitt, men ikke den gammeldags hel kropp, nei, hel kroppsdelsplitten, eller bro-splitten. Ja, bro-splitt. Her er det en kar på 50 som lurer på om han bør endre noe på i forhold til da man var yngre og ja, trenet. Spørs om han har holdt koken hele veien. Ja, jeg skulle til å si det. Ja. For det vanligste feilen, da, min på min alder i 40 år, som, eller 50, som skal begynne å trene, at de fortsatt er de slapp for 30 år siden. Ja. Finn frem det, børste støv av programmet og bare fortsette. Ja. Og så er de skadet etter en måned. Eller. Ja. Hva bør de gjøre da? De bør begynne som en nybegynner, og begynne med, en, der også anbefaler jeg en sånn 3-dagers helkropp, som det du snakket om, da, men med færre øvelser sikkert. Ja. Alle det vi la ut på Gympodden. Stemmer. Tidligere finner de sikkert hvor, Fredrik? De finner på vår Instagram, Gympodden, finner de et veldig fint 3-dagers program, helkropp, for både mann og kvinne. Ja, så noe sånt, begynn der. Og utover det så trenger ikke han på 50 egentlig å tenke på så mye annet enn en på 20. Bortsett fra at vi er mer utsatt. Vi er jo blitt litt stivere med året, og kanskje må varme opp litt bedre. Kanskje har du noe vondt da, som gjør at du må unngå noen øvelser og sånt, men det er bare å lytte på kroppen. Trenger ikke å drive, holde seg igjen med bevisst selv han, utover det kroppen gjør for han. Og så har vi et spørsmål fra Monika. Tips til hvordan man kan måle framgang. Da hun skriver at vekta kan være håpløs, så hva annet kan vi måle eller sjekke? Så siden hun nevner vekt, så tenker jeg kanskje kroppsvekt her nå. Ja. Og da kanskje holdt på med slanking. Da anbefaler jeg heller å måle med målebånd, faktisk. Ja. Mål på mange plasser der du vil ha bort fitt, da. Ja. Rundt mage, midje, lår, kanskje, og armer og sånt. Og så følger du med på det. For det er som du sier, vekta svinger jo opp og ned ganske mye. Ja. Ut fra hvor lenge det er som har vært på do, alle tingene da, hormoner og sånt. Hvilke rutiner bør man ha på måling da? Det er faktisk også veldig viktig å måle, det var bra du sa, Fredrik, måle på tom mage på morgenen. Ok. Samme veying også. Ja. Hvis jeg drikker den her nå, så er jeg jo etterpå 700 gram tyngre til synlatende. Ja. Men det er jo bare for at den vannet ligger i magen min akkurat da. Ja. Så gjør det før du har spist om morgenen. Tørre vekt også. Ja. Og gjerne fast dag også? Ja, i uka, eller? Ja, eller noen har troa på, men noen veier seg flere dager også, snittemne. Det er jo en måte å gjøre det på. Ja. Og hvis man tar en fast dag da, så ikke får panikk hvis den dagen tilfelligvis var litt høyere. Da kan du jo heller ta en kontrollmåling et par dager etterpå. Jeg bruker jo selv da, når jeg bruker å køtte, så måler jeg jo en gang i uka. Ja, hvilken dag du har blinket deg ut? Nei, det varierer. Det kan være pluss minus en dag i forhold til en dag. Åja, så det er ikke sånn mandag, da er det... Nei. Nei. Så det kan være en tirsdag eller en onsdag for en del, og så kan jeg jo gå 14 dager mellom jeg måler. Ja. Litt for å liksom prøve å glemme det litt, ikke ha dere målefokuset. Ja. Altså når jeg kommer tilbake til målingen, så er jeg liksom, oi, wow. Ja.
Altså det var, jeg likte perspektivet der også, for det er jo, du bør ikke ha for mye målefokus. Nei. Så lenge du gjør dem, du må måle litt i starten for å vite at du er på riktig spor. Ja. Det tror jeg er lurt. Ja. Men når du har funnet ut det, da bør du heller fokusere på å gjøre de riktige tingene hver dag. Mm. Få gjort treningsøkta, check. Jeg har spist det jeg skulle, check. Ja. Og så, da vil fremgangen komme av seg selv egentlig. Mm. Over tid. En av våre kvinnelige lyttere lurer på det. Hvordan vet man at man restituerer godt nok? Mm. Det var et godt spørsmål, ikke det? Jo, det var egentlig det. Så en ting som du kan måle, det er søvn. Okay. 7-8 timer for nesten all, og mer er bedre. Mm. Ja. Og 6 er for lite for nesten all. Ja. Ja. Så det, den tingen kan jo påvirke. Utenom det som vi snakket om i denne episoden om restitusjon, så er det ikke så veldig mange aktive teknikker du kan gjøre. Mm. Annet enn at det er ikke noe, du får ikke noe bedre restitusjon av å hvile. Du får dårligere. Du skal hvile når du søver, og resten av tiden så bør du heller være aktiv. Det gir faktisk mer restitusjon å være aktiv. Gåing, for eksempel. Mm. Det er jo litt ironisk, ja. Men det er jo sant det du sier. Ja, det er veldig rart, men det er på grunn av mitokondriene i cellene og sånt som er laget for å være i aktivitet. Så mennesket er ikke laget for å sitte stille? Nei. Så den tiden vi søver, og litt utenom det, så kan vi godt sitte, men det er nok både helseskadelig, men også påvirker det framgangen negativt hvis du sitter for mye utenom. Og det er faktisk en effekt som en forskningsstudie kalt for exercise resistance. Mm. Det er at du, hvis du sitter for mye, så får du ikke en effekt av trening engang, som du hadde gjort hvis du var mer aktiv. Å kjære, da er jo... Ja, så det her de 10.000 skrittene kommer inn, som er anbefalt hver eneste dag. Ja. I den studien så anbefalt jeg minimum 8.005 for å kunne stoppe den resistance. Så det tallet stammer fra, for det har det har blitt ditt mantra. Mm. Ja, men nå har det kommet enda mer forskning som viser en progressiv linje, nesten rett linje oppover helt til 16.000 skritt. En stor metastudie. Ja vel. For mer og mer fordeler til mer du går opp til 16.000. Og vi vet ikke om det fortsetter etterpå. Kanskje har de bare ikke testet. Interessant. Det vil nok flate ut. Ja, det vil nok det. Vil jeg, tror. Ja. Mm. Men opp til 16.000, så de som går mye, de har en stor fordel da. Og de som sitter om mye, for det er egentlig som er hovedfordelen, er å motvirke stillesittinga. Så hvis du ikke har mulighet til å gå så mye, for det tar tid. Ja, hvis det tar over tid. Så bør du reise deg opp og gjøre noe, bare noe air squats eller... par burpees eller litt eller annet. Ja, og klokka mi da, sier jo til meg heller, it's time to stand up, Lasse. Den klokka sier ofte etter en time, men faktisk hvert kvarter bør du jo bare komme ned på stolen og gå noen skritt. Ja, for det er på en måte den lange stillesittinga som er mest skadelig, tror de. Mm. Så det trenger ikke være at det går en gang i seg selv som er så bra, men at det er stillesittinga som er skadelig. Men lett meg spørre deg, Gunnar, når var det du begynt med dere å gå på jobben med tredemølle og hevepult? Seks uker. Har du merket noen... Jeg merket veldig forskjell på min energi da. Ja. For at jeg gikk greit før, og jeg pleide å gå tur sånn at det ble en 8500 skritt. Ja. Ja, og du gikk til jobb? Ja, jeg gikk til jobb og trening og sånt da. Ja. Og kanskje en tur hver dag. Ja. Men etter jeg begynte med den der og står på bena i stedet for sitt, så har det blitt naturlig for meg. Jeg er ikke stadig på utkikket at det nærmeste sitteplass hvis jeg står og snakker med noen. Eller, ja, for var du der før? Ja, litt mer sånn på gymmet mellom setta. Ja, på gymmet mellom setta og kjapt å sette meg på en benk. Ja, men jeg kan jo kjenne meg igjen. Mm. Og det med det mantraet, en god soldat kviler når han kan. Men jeg ble mye fortere sliten enn jeg blir nå. Så nå føler jeg ikke det. Nå pese å være på beina hele dagen. Nei. Så det er jo en sånn ting som kommer ganske fort, virker det sånn. Ja. Ikke at jeg var i dårlig form for det, men... Det er jo veldig interessant observasjon da. Ja, ja. Mye å hente i sånn overskudd. Hver morgen så har jeg alltid likt å ta en rolig start før. Bare dumpa meg ned på stolen med en gang jeg kom på kontoret på en måte. Men nå så har jeg bare lyst til å være på beina hele tiden. Artig. Ja. Det er jo kjempebra. Kanskje vi skal prøve en stand-up-innspilling? Ja. Ja, kanskje det. Der vi står på fotene og går mens vi spiller. Ja. Ja, jeg ser jo to tredjemøller her, så kan vi trygge bare etter. Ja, hvis kroppen er morsom, sånn at man får energi av at den er i bruk. Det er jo kjempebra. Ja. Jeg har et annet tips der, i forhold til det å få inn nok skritt. Mm. Jeg har jo blitt veldig opptatt av å liksom få inn minimum 8500 skritt. Mhm. Så når jeg har styrketrening, så har man jo som regel 2 minutter pause mellom settene. Mm. Da får du gå her mellom. Og da fører jeg og går til andre enden av gymmet. Gjør du det? Og tilbake. Ja. Gjør du det? Så cirka bruker 2 minutter. Yes. Ja, det er nok bra.
Det är ju inte dumt. Så det är ett tips. Ja. Och det är tips för restitution också som hur spurt om. Mm. Det att gå efter benträning till exempel, hvis du går en kvart efter på. Restituerar du lite bättre än hvis du bara satt där i bilen och kör igen. Gör du det? Ja. Så hvis du kan gå efter träning, det är en stor fördel faktiskt. För de som bor nära nog. Ja. Ser du det? Ja. Ja. Och det är oavhängigt, må inte vara fotökt. Det kan vara vad som helst. Cykel. Ja. Och det måste vara ja, natt upp. Svøm til treningen, det Nei, jeg tenkte... Ja, men må ikke gå noe lett da, som bare får blodsukker. Ja, men jeg tenkte etter at du tar det svømmeøkt, at du går hjem etter den da. Ja, det vil jeg tro, det vet jeg ikke, jeg har ikke sett, men det vil jeg tro. Men vil du tro det? Ja, for jeg vet også i løping at en sånn rolig restitusjonsøkt hjelper på der også, på restitusjon. Sånn. Mm, jeg synes jo det er fascinerende hos vi er oppbygd også. Ja, det er det. Ja, men det er det. Så aktiv hvile, som de sier jo, hvis du... Men det har jo... kommer ingen någonsin att göra, men hvis du går på gymmet och tar en sån aktiv viløkt dagen efter en tung økt, så vet de att det också funkar då. Mm. Hvis du har haft en tung brystdag idag, ja. Så går du och tar en kjempelett en imorgon, så rester du deg fortere. Men da vi på et nivå som, da burde jo være idrettsutøver av yrke for å ta tid på noe sånt, tenker jeg da. Ja. Men, ja. For det ikke så stor effekt at det vært det for menigmann. Nei. Men når det snakker om små marginer i idrettsverden, så er det. Ja. Mm. Så for hun som spurt, søvn er det jo virkelig kan påvirke, og så det å ikke sitte i ro for mye. Ja. Og ellers, så, alle de andre tingene har du ikke med restitusjon å gjøre. Mat, det er noe annet på en måte. Mm. Ja. Og du kan ha dårlig trening og sånt. Som det. Så selv om du ikke har framgang, så er ikke sikkert det restitusjonen det noe feil med. Nei. Det kan være noe annet. Det kan være mat eller trening også. Mm. Men overtrening da, som et som beslektet tema som folk spør om, ja. Da det mange som har sagt, ja, finnes det overtrening, eller er det bare for lite restitusjon som er greia? Og det en sånn evig i styrke, skal mye til å overtrene. Spesielt i en muskel, det er nesten umulig å overtrene i en bestemt muskel. Ser du det? Ja. Men du kan jo overtrene systemet ditt som helhet. Ja. Så hvis du prøver liksom å springe maraton hver uke, og du trener 10 timer styrke, og presser for mye, da blir du overtrent. Ja, så hele maskineriet. Ja, men, for knekken. Ja. Mm. Men det är en sån kanske kunde varit en egen episod en gång om overtrening. Absolut. Mm. Ja ja. Vi tar med oss det och hvis du har förslag till tema vi ska ta upp med Gunnar, fyr in en melding på Instagram, e-post, Facebook, anything. Det blir vi glad för. Og Gunnar, Kenneth lurer på hvor mange kalorier, karbohydrater, fett och protein man borde ha i sig mens man kutter. Det är ju lite sån generellt spörsmål när du inte vet hur aktiv han är, hur gammal han är. Höjdevikt. Ja. Du vet att han är en man, men det stoppar liksom där. Ja. Så det, men jag kan säga si lite helt generellt då så kan vi ju säga si att han bör ha ett par gram protein per kilo kroppsvikt. Mm. Ja. Men då bör han kanske tänka målvikt. Hvis han är 200 kilo nu för att ta lite, då ska han inte ha 400 gram protein. Han tränger inte att mata flaska med protein. Nej. Det är utifrån på något sätt lite mer sån normal kroppsvikt då. Ja. Og antagelig så bør den ikke under 0,6 gram fett per kilo kroppsvekt. Så det er det, ja. Ja, for vi må ha litt fett. Ja. Det er sikkert også noen som ikke er helt klar over ut der. Ja, du kan gå litt lavere, men jeg tror sånn, for helsemessig så tror jeg det lurt å holde seg der. Ja. Så bør den ha minst 25 gram fiber hver dag, helst mye mer. Ja. 35 kanskje også for en mann. Ja. Og så karbohydrata blir akkurat det du sa, at det blir resten. Ja. Og da kommer det inn med kroppsstørrelse og aktivitetsnivå. Så det er vanskelig å si noe tall på karbohydrataen. Men i forhold til vatten og væskeinntak, da, det snakker vi ikke så mye om, og det går kanskje litt i glemma. Ja. Er det noe man bør ta hensyn til? Ja, men der har jeg alltid vært veldig enkel og tenkt at du kan, de fleste av oss klarer oss med tørstefølelsen der. Ja. Drikke når vi er tørst. Men det er jo noe som sier at når du kjenner på tørstefølelsen, så har det gått for langt. All den tid kroppen består av 70% vatten. Og så under prestasjonen, så er jeg enig. Da bør du drikke før du blir tørst, hvis du er ute og springer. Ja. Eller, men sånn resten av dagen, når du ikke er i trening, da, så hold det med din tørste. Mm. Og nok at det du skal prestere, da, er viktig med ekstra vann. Ja. Nemlig. Særlig på kondisjon. Ja. Og man kan jo sikkert justere væskeinntaket sånn at du drikker litt mer før du skal gå en tur eller trene i økt på gymmet. Eller. Ja. Men jeg hadde ikke ville blitt opphengt i det og følt at det var en sånn enda en ting å kontrollere. Nei. For jeg tror det blir litt mye, og at det ikke er så mye hint der. Da, men med mindre man holder på med kondisjonstrening, ja. da
De må holde seg hydrert. Mm. Jeg kan si at jeg starter bestandig dagen med et glass vatten. Ja. Det er mange som ser dem starte dagen med en kaffe, og det gjør jeg, men jeg drikker bestandig vatten før den kaffen. Det gjør jeg også, og jeg drikker vatten som er romtemperert. Ja, faktisk. Jeg gjør det samme selv. Jeg så faktisk en trener som er like full, han sa at en av hans non-negotiables, altså en av tingene han aldri fraviker, det er at han starter med 1 liter vann i morgenen. Så det? Så, jeg er ikke helt der at jeg står og glugger ned på det, men jeg drikker... Og jeg begynte å drikke romtemperert. Jeg tror at jeg glemte å sette inn flasker i kjøleskapet. Skjønner. Fordi, og det er jo mye lettere å drikke romtemperert vatten. Og norsk vatten, det går jo ned både temperert og kaldt. Yes. Mm. Ellers har jeg også sett noen trenere som anbefaler å tisse blankt før 12, før lunsj. Ja, ikke sant. Og drikke nok til det, og så at du klarer å gjøre det en par ganger til eller på dagen. Oh. Det skal mye til, tror jeg, men... Ja, det er jo veldig individuelt å følge. Ja. Siste spørsmål fra Helena. Hun lurer på hvor grensa går for et kaloriunderskudd til det hindrer fremgang. Ja, fremgang i styrke da, sikkert. Kanskje, antageligvis. Ja. Så til mer overvektig du er, eller til mindre muskler du har, jo lettere er det å få til begge deler samtidig. Ok. Så en helt nybegynner som er litt overvektig kan fort miste mye fett og bygge mye muskler samtidig, og nesten så fort som det du snakket om tidligere, at vekta rører seg mye mindre enn man skulle tro da, fordi du bygger muskler samtidig som du mister fett. Ja. Og jo mer trent det blir, og jo mindre fett du har, jo vanskeligere blir det å gjøre det samtidig. Ja. Så igjen, når jeg coachet fitness før også, og der måtte vi kanskje ned på at underskuddet bare var et par hundre kalorier når de begynte å nærme seg den formen, for at de ikke skulle miste muskler. Nemlig. Mens når jeg begynte dieten min nå, på meg selv, og liksom hadde 15 kilo for mye fett, kanskje 20, så kunne jeg bare kutt. Trengte nesten ikke å tenke på hva jeg miste muskler. Nei. Det var så mye fett å ta av, sånn at kroppen bare tar det. Ja. Og, så det er svaret, at vær mer forsiktig jo mindre fett du har. Mm. That's up. Men en veldig overvektig kan ta ganske store kutt, og ikke miste muskler. Mm. Veldig bra, tusen takk for innsendte spørsmål. Så har vi noen oppfølgingsspørsmål. Er det noen ekstra spørsmål? Det har vi. Og det første jeg lurer på, hvis man tar en fest, lørdag, god stemning, hvordan påvirker det framgangen? Tenker du framgang trening, eller framgangen på noen annen? Trening. Trening, ja. Da forskningen, altså, hvis du stopper før en fest nå, hvis du tenker bare 2-3 enheter først da, 2-3 øl for oss, så påvirker det ingenting. Nei. Til og med om du gjør det ganske kort tid etter treninga. Så opp til, og så opp til 6 enheter, så virker det også å være veldig trygt, selv om du gjør det kort tid etter trening. Okay. Men i det øyeblikket du blir beruset, ordentlig beruset, da begynner det å påvirke. Men du skal bli, jeg mener at du skal bli full og fyllesjuk, for det er virkelig brytende treningsresultat. Ok. Og da har jeg erfart, hvis du er på høyt nivå, og du trener, og du blir så full at du kanskje spyr, og du spiser ikke så mye som du skal neste dag, da kan du fort ødelegge en ukes framgang. Men hvis det er noe, hvis det er en normal fest da, der du på en måte ikke er skikkelig fyllesjuk, så ødelegger det ikke så mye. Folk trenger ikke være så redd for det. Nei, ok. Så, ja. Og det blir mer aktuelt til høyere nivå du kommer på. Okay. Så er det en vanlig hverdags trener, eller på sånn greit nivå på gymmet, så ikke være sånn kjemperidd. Nei. Men det med å ikke drikke seg full, det er jo en bra ting uansett for helsa. Ja, det er nok et godt poeng. Ja. Er det et spørsmål til? Hvis jeg springer en skikkelig løpeøkt før styrkeøkta mi, har jeg da ødelagt alt? Nei. I forhold til styrkeøkta? Nei, sånn at rådet er jo å ikke trene kondisjon, ikke slite seg ut for styrke. For styrketrening er veldig avhengig av at du klarer å fyre av muskelcellene. Men for nybegynnere, så viser det å ha lite å si. De kan godt springe rett før. Og for dem på middels, så bør de flytte 3-6 timer unna, på optimalt sett. Og på de på høyt nivå, de bør helst ta det på en annen dag. For å få minst mulig... Men det vil aldri være sånn at du har ødelagt alt. Nei. Vi snakker bare om at det blir litt mindre framgang i styrke enn det ville ha blitt hvis du ikke gjorde din løpeøkta. Ja. Så det er aldri snakk om å nulle ut. Nei, da må du gjøre noe fryktelig dumt. Springe et maraton først, og så
Ja. Ja. Så det er grads, det er veldig viktig at folk skjønner at alt vi snakker om her, for jeg snakker mye om optimalisering, men da er det om grads, hvor mye framgang får du? Du kunne ha fått mer hvis du har gjort sånn og sånn. Graden av framgang. Ja, det er sjeldent at du får null framgang. Ja. Da skal du gjøre mye feil. Enn hvis man trener for hardt? Det er også, det har jeg veldig lyst til å ha en egen episode om. Oh. Hvor hardt man skal trene. Ja. Fordi det har kommet mye forskning nå som sier at du bør ikke trene deg til det ytterste failure, som det heter. Okay. Hele tiden. Nei. Fordi det, de reppene koster mer enn de smaker. Du får lite ekstra muskelvekst fra den siste reppen du skviser ut, men du får mye som restitusjons. Det krever mye restitusjon. Det krever, du har fått mer framgang bare med å ta et sett mer. Ja. Men det gjelder jo for meg og deg også, som har trent, og det er Fredrik som har trent årevis og er i stand til å presse oss til det ytterste. Ja. For det tar flere år å trene seg opp dit, at du klarer å trene til failure. Så en nybegynner bør jo ikke drive og tenke på det. De bør jo presse på så hardt de bare klarer. Ja. Fordi det vil være, det kan ikke bli for hardt. Med mindre de kommer fra idretts. Jeg ser noen som kommer fra løping og sånt, som klarer å presse veldig hardt. Og hvis du ikke har en god treningsbakgrunn, så klarer du ikke. Ja, kjempebra. Jeg tar et kjapt det. Ja. Er det sånn at jeg har ødelagt mye av framgangen hvis jeg spiser for lite protein den ene dagen? Ja, det, og da igjen gradsgreier da. Ja. Hvor mye for lite spiser du? Men det viktigste med protein er at du får nok i løpet av dagen. Så, sånn, hvis du får en hel dag med ingenting for eksempel, da, så har du, ikke, har du nok ikke hatt framgangen din dagen. Ok. I noen særlig grad. Nei. Fordi du har, bruker jo protein til alt annet i kroppen, og alle andre organ skal ha det. Hjertet skal slå, blodet repareres, og ikke for å slå, men for å repareres. Og hvis du da ikke har noe overskudd protein å bygge muskler av, så vil det ikke bli noen muskelbygging din dagen. Nei. Så ja, du kan bremse framgangen på sikt da, med å spise for lite protein. Ja. Kan du også bremse framgangen hvis du søver for lite? Ja, absolutt. I forhold til det med protein igjen, da, må man gjelde det samme hvis man spiser for lite protein på en hviledag? Ja, ja. Fordi den proteinsyntesen som vi var inne på tidligere i episoden, som er økt da, i opp til 72 timer, gjør at muskelen vokser på hviledagen også. Så den vokser ikke mens du trener. Det er jo mange som tror at det er da mens du trener at muskelen vokser, men det er jo etterpå. Ja, ja. I opp til 72 timer. Ja. Så like viktig på hviledag. Riktig. Og det er viktig å spre det litt utover dagen, faktisk. For det er ikke noe lager i kroppen av protein. Nei. Annen enn i musklerne, da. Men du vil jo ikke at den skal bryte ned en muskel for å bygge opp en annen. Nei, skjønner jeg. Nei, men da tror jeg vi har rundet de spørsmålene vi hadde på blokka. Og så må jeg bare takke igjen for dere som sendte inn spørsmål. Ja. Så skal vi sørge for å sende ut en sånn spørsmålsetikett neste gang vi skal ha Gunnar innspilling også. For det var skikkelig artig. Ja, absolutt. Nei, men da tror jeg vi bare runder av ballet. Det gjør vi. Igjen, takk til dere som har sendt inn spørsmål. Tusen takk til deg, Gunnar, for at du svarer bestandig så jovialt og fint på spørsmålene vi kommer med. Takk for at du får være med. Takk for at du sitter i lag med meg, Fredrik, og gjør hverdagen mye, mye lettere. Takk det samme. Og takk til dere begge to som skal bli med og spille pedler rett etterpå. Det gleder vi oss til. Det gleder vi oss veldig til. Takk for at du så på, takk for at du hørte på. På gjensyn og gjenhør neste torsdag klokka 6. Ha det. Ha det. Ha det.